Gratulerer med dagen! Denne gården har vært i familien min i generasjoner. Denne gården er så spesiell. Den betyr noe for alle rundt oss, og vi må ta vare på den. Vi skal bygge en motorvei. Ja. Skal dere smadre gården? Ja, jevne den med jord. Kan vi ikke bygge denne motorveien over den bakketoppen der borte da? Der er det store gårder med mer enn 5 åkre. Små gårder som denne her, med bare 4 åkre, skal jevnes med jorden. Vi kan ikke bare gi opp. Gustav har rett. Koggen har rett. Vi må sette stand åkeren. Hvis ikke vi greier å lage solskinn, så er det ingen her som kan gjøre noen ting. Herlig, Grotas! Er det ditt drivhus på baksiden der? Ta-da! Den traktoren er fra den gården vi skal rive. Tror du de vil forsøke å hindre oss i vårt arbeide? Det stinker. Gråtass redder gården.